Wow, wow. Thank you so much. Tusen takk. I have prepared some nice presentation, Og jeg har forberedt en ganske fin presentasjon. but unfortunately I still don't speak Norwegian. Men dessverre snakker jeg ikke norsk enda. So maybe by next time. Så kanskje neste gang. But I'm bringing with me greetings from Israel, Jeg har med meg hilsener fra Israel. and I came only to spend time with you. Og jeg kom bare for å bruke tid med dere. As you know, Israel is about to face a very critical week. Som dere vet, så har Israel en veldig kritisk uke foran seg. We just commemorated the Holocaust Memorial Day, Vi har akkurat markert Holocaust-minnedagen. and we are about to commemorate the Memorial Day for fallen soldiers Og så skal vi minnes de falne soldatene and victims of terror, og ofrene for terror. and also the Independence Day, Og også uavhengighetsdagen. celebrating 75 years. Vi skal feire 75 år. Who would have thought that we would survive? Hvem ville trodd at vi skulle overleve? So, thank you. Takk. I'll tell you a little bit about myself. Jeg skal si litt om meg selv. I was born and raised in Israel. Jeg var født og oppvokst i Israel. I never imagined that I would stand on stages and talk about Israel, Jeg hadde aldri trodd at jeg skulle stå på scener og snakke om Israel. because I was always this shy kid. For jeg var alltid en sånn litt sjenert gutt. But something changed in me. Men det var noe som forandret seg i meg. I served in the Israeli army, Jeg tjente i den israelske hæren in the armored corps, in the tanks. når det gjaldt jeg kjørte tanks. I fought the Hamas terror group in Gaza. Og jeg kjempet mot Hamas-terroristene på Gazastripen. And when I would come out of the Gaza Strip back to Israel, Og når jeg kom ut av Gazastripen og tilbake til Israel, and I saw that the lies, the amount of lies that they are spreading against Israel, og jeg så alle løgnene som de sprer mot Israel, I just couldn't be silent. jeg kunne bare ikke være stille. I had to do something. Jeg måtte gjøre noe. So today, that's what I do. I create videos Så det er det jeg gjør i dag. Jeg lager videoer about Israel on social media. om Israel på sosiale medier. And I also work for Prime Minister Netanyahu. Og så jobber jeg for statsminister Netanyahu. I recently got married in late January. Og så giftet jeg meg nylig, sent i januar. Thank you. And one of the nice surprises is that the Prime Minister and his wife were able to come and celebrate with us. So that was nice. Og en av de gode overraskelsene, det var at statsministeren og konen kom og feiret sammen med oss i bryllupet, så det var fint. So he congratulated us and then said, now back to work. Så de gratulerte oss og sa de, nå er det for tide å jobbe igjen. So yes, that's a little bit about myself. Det er litt om meg selv. I want to talk today a little bit about the Judeo-Christian alliance. Jeg vil i dag snakke litt om den judeo-kristne alliansen. It's a big topic, right? Det er et stort emne, ikke sant? But let me tell you something. Men la meg si det noe. It is because of God that Israel exists today, Det er på grunn av Gud at Israel eksisterer i dag. and it's because of Christians that Israel is strong today. Og det er på grunn av kristne at Israel er sterkt i dag. Because of each one of you. På grunn av hver og en av dere. Christians are the number one supporters of Israel. Kristne er nummer 1 støttepartnere for Israel. Why do Christians love Israel so much? Men hvorfor elsker kristne Israel så høyt? Trust me, a lot of Israelis are asking this question. Og stol på meg, mange israelere stiller dette spørsmålet. When I served in the Israeli army, Når jeg tjente i den israelske hæren, they would station us on some rural borders, like the border with Lebanon. så plasserte de oss på noen sånne øde grenser, som mot Libanon. So I was stationed there with my soldiers and the tanks. Så jeg var der på grensen mot Libanon med soldatene og tanksene. And from time to time, we would have Christian tour groups coming and giving us pizza or snacks. Så fra tid til en annen så kom det kristne turgrupper og ga oss pizza og snacks. We took them gladly, right? Og vi tok gladelig imot. But my friends would always ask me, what's up with that? Men vennene mine spurte alltid, hvorfor gjør de det? So we take the snacks, but where's the love coming from? Så vi tok imot snacksen, men hvor kom denne kjærligheten fra?
And I think that you, dear pastor, explained it very well. Og jeg tror at du, kjære pastor, du forklarte det veldig godt. Israel is a holy land Israel er et hellig land. for Jews, for Christians, For jøder og kristne, for Muslims as well. og for muslimer også. Jesus was born in Israel. Jesus var født i Israel. Jesus was a Jew. Jesus var en jøde. So this alliance is natural. Så denne alliansen er naturlig. It's not an artificial one. Det er ikke en kunstig en. In every Christian's heart, there should be natural love for Israel. I enhver kristens hjerte skulle det være en naturlig kjærlighet til Israel. And today, modern day Israel is a little bit different than ancient Israel. Og i dag, det moderne Israel er jo litt annerledes enn det gamle Israel. But in many ways, modern day Israel is the fulfillment of prophecies in the Bible. Men på mange måter er det moderne Israel en oppfyllelse av profetiene i Bibelen. And the continuation of God's covenant with the Jewish people. Og det er fortsettelsen av Guds pakt med det jødiske folk. Because who would have imagined that in 75 years, Israel would be what it is today? For hvem skulle trodd at i løpet av 75 år skulle Israel være det det er i dag? Israel is a miracle of God, Israel er et Guds mirakel. and it's just amazing Og det er bare fantastisk that in such a tough neighborhood, at i et så tøft, hardt nabolag, with some people that wish death upon me and my people, only Yeah. because we're Jews, der det er folk som ønsker død over meg og mitt folk bare fordi vi er jøder. and not only wish that, they work towards that. Ikke bare ønsker de det, de jobber for det. The fact that Israel is surviving against all odds, that's a miracle. Og faktum at Israel overlever, selv om alt dette eksisterer, det er et mirakel. Israel not only survived, but thrived, war after war. Israel ikke bare overlever, men de trives og blomstrer i krig etter krig. I had a conversation with a Holocaust survivor last year, Jeg hadde en samtale med en holocaust-overlevende i fjor. and I asked him, how does it feel to live in modern-day Israel after what he had been through? Og så spurte jeg han, hvordan føles det å leve i det moderne Israel etter alt du har vært igjennom? And he told me something very interesting, Og så sa han noe veldig interessant. that despite everything, all the wars, all the empires that have tried again and again to destroy Israel, På tross av alle krigene, på tross av alle rikene som igjen og igjen har prøvd å ødelegge Israel, the Jewish people always stand at the grave of their persecutors. så står alltid det jødiske folk med graven til sine forfølgere. So in some supernatural way, those that seek Israel's destruction end up destroying themselves. Så på en eller annen måte, så de som prøver å ødelegge Israel, de ender opp med å ødelegge seg selv. I want to tell you something that you might have not heard before. Jeg har lyst til å fortelle dere noe som dere kanskje aldri har hørt før. Not many people know this, Det er ikke mange som vet dette. but throughout conflicts that Israel has endured, Men opp gjennom konflikter som Israel har gått gjennom, in one of the conflicts in the Gaza Strip, på en av konfliktene i Gazastripen, there are testimonies of soldiers, Israeli soldiers. så er det vitnesbyrd fra israelske soldater They're in there, inside the Gaza Strip, som er inne på Gazastripen. fighting, De kjemper. and when the night is coming, they were about to enter this building Og så når kvelden kom og de skulle til å gå inn i denne bygningen, in the middle of Gaza, midt på Gaza, and to spend the night and to continue the next day. og bruke natten der, og så fortsette neste dag. It was operation in 2012. Og det var under en operasjon i 2012. Out of nowhere comes a woman Og ut fra ingenting kom det en kvinne. in Gaza. She speaks Hebrew to them. På Gaza så snakket hebraisk til dem. She has a different form than humans, according to testimonies of soldiers. Og hadde en annen form enn en menneskelig, ifølge vitnesbyrd fra soldater. I have goosebumps talking about this. Og jeg kjenner for gåsehud når jeg snakker om det. She's telling them in Hebrew, in Gaza, don't enter that building. Og så sier hun til dem på hebraisk på Gaza, ikke gå inn i den bygningen, Because it's booby-trapped. fordi det er en felle der. The soldiers are so confused, Soldatene er helt forvirret, they argue between themselves if she's going to explode on them. og så argumenterer de mot hverandre. Er det hun som kommer til å få en bombe til å gå av?
So they ask her who she is. Så spør de henne hvem hun er. She says, my name is Rachel. Så sier hun, mitt navn er Rakel. These are testimonies of several soldiers that witnessed this. Og dette er et vitnesbyrd som flere soldater forteller om. God, and moments later, what do you know? The building explodes. Og bare noen minutter senere så eksploderer denne bygningen. And it happened inside of the Gaza Strip. Og det skjedde inne på Gazastripen. God is still performing miracles today. Så Gud gjør fortsatt mirakler i dag. And Israel, you know, you just have to be ignorant to not know that Israel is a miracle of God. Look at the Du må at the være numbers. totalt uvitende for ikke å skjønne at Israel er et mirakel fra Gud. Bare se på de tallene. In recent years, Israel was ranked the 8th most powerful nation in the world. De siste årene så har Israel vært rangert som det 8. mest mektige nasjonen i verden. With countries above and below Israel with over 10 times more the population. Med land over og under som 10 ganger så stor befolkning. The Economist ranked Israel the 4th best performing economy in 2022. Og The Economist de har rangert Israel som den 4. beste økonomien for 2022. The success story of Israel is a miracle done by God. Israels suksesshistorie er et mirakel fra Gud. And Christians play an important role in this success story Og kristne spiller en viktig rolle i denne suksesshistorien. with their support, Med deres støtte their prayers, and action. og bønner og handling. And we need a lot of this action. Og vi trenger mye handling. There's time for prayer, but I believe that now we need to add on top of that action. Det er en tid for bønn, men nå tror jeg at vi må legge til handling. Thank you. I want to really go quickly with this topic, although it's very important because there are Jeg vil situations. snakke ganske raskt om dette emnet her, selv om det er veldig viktig, fordi This is actually a picture I took when I was in the Gaza Strip. dette er et bilde som jeg tok når jeg var på Gazastripen. I brought only one thing with me, and it was the Bible because I wanted to read it when I could. Det var bare én ting jeg tok med meg, og det var Bibelen, for jeg hadde lyst til å lese den når jeg kunne. You know, when I open my Bible today, Når jeg åpner Bibelen i dag, almost every page I land mentions the word Israel. nesten alle sidene nevner ordet Israel. In fact, the word Israel appears in the Bible 2,507 times. Så Okay? Israel, det er i Bibelen 2500 ganger. In the Hebrew Old Testament alone. I det hebraiske gamle testamentet alene. So, guys, you don't need to be genius to understand that Israel is important to God. Så du trenger ikke være et geni for å skjønne at Israel er viktig for Gud. And God does not change. Og And Gud his word forandrer seg doesn't ikke. change. Og ordet hans forandrer seg ikke. Real Christians stand with the Jewish people. Ekte kristne står med det jødiske folk. It's as simple as that. Så enkelt er det. And if Israel is important to God, therefore Israel should be important to you. Og hvis Israel er viktig for Gud, så burde Israel være viktig for deg. Norway and Israel were not always good friends. Norge og Israel har ikke alltid vært gode venner. We've had ups and downs. Vi har hatt opp- og nedturer. Now, did you know that Norway was actually one of the first countries Visste dere at Norge var faktisk et av de første landene that recognized Israel in 1949? som anerkjente Israel i 1949? I wonder if this vote would take place today. Jeg lurer på om de ville stemt på den måten i dag. Would Norway, again, be one of the first ones to Will- recognize Israel? Ville Norge vært et av de første til å anerkjenne Israel? Good question. Godt spørsmål. You know, we need these Christian friends of ours here in Norway Vi trenger de kristne vennene våre her i Norge. because we see that Norwegian members of parliament and anti-Israel activists are pushing anti-Israel agenda. For vi ser det at norske medlemmer av Stortinget og medlemmer av anti-israelske organisasjoner de pusher denne her agendaen mot Israel. Such as adopting that made in Israel products are now settlement products. Sånn som de sier at produkter som er lagd i Israel, det er sånne bosetningsprodukter. And I think that, by the way,
In the meantime, in Arab countries, you can see in the picture behind me, they are selling proudly made in Israel products. Og samtidig kan vi se at i de arabiske landene så selger de med stolthet de israelske produktene. They know the truth about Israel, the Arab countries. For de arabiske landene, de kjenner sannheten om Israel. We need you guys to demand your leaders to stand for Israel. Så vi trenger at dere krever at lederen deres står med Israel. You have the power to demand your leadership to stand with Israel. Dere har makt til å kreve at lederskapet står med Israel. Standing for Israel is standing for Norway. Og å stå med Israel, det er å stå for Norge. In the same way that anti-Israel activists På samme måte som anti-israelske aktivister publicly call to boycott Israel, offentlig går ut og vil at folk skal boykotte Israel, do the same, but demand to stand for Israel gjør det samme, men krever at de står med Israel. and to boycott stupidity. Og boykott denne dumheten. Most of those people that hate Israel so passionately De fleste som hater Israel med en sånn lidenskap, have actually never been to Israel. har faktisk aldri vært i Israel. They base their opinions on what the news is telling them. De baserer meningene sine på det de leser i nyhetene. And if the enemies are doing that, we should do that as well. Så hvis fienden gjør dette, så burde vi også gjøre det. Because Norway and Israel have a bright future For Norge og Israel har en fantastisk fremtid, depending on what you are doing today. men det er avhengig av hva dere gjør i dag. Now, we mentioned that Israel is about to celebrate 75 years. Vi sa at Israel skal nå feire 75 år. And I want to talk a little bit about the geopolitical situation. Så jeg har lyst til å snakke litt om den geopolitiske situasjonen. It's very interesting and also complicated. Det er veldig interessant, men også komplisert. Because as of now, Israel is kind of in between rockets and fireworks. For Israel er egentlig nå mellom raketter og fyrverkeri. We have had tension in our northern border. Vi har hatt spenning på den nordlige grensen. My parents live in the Galilee, so I was worried a little bit about them. Foreldrene mine bor i Galilea, så jeg var litt bekymret for de. We have had rockets flying into Israel from Lebanon, Vi har hatt raketter som kom inn i Israel fra Libanon, then from Gaza, også fra Gaza, then from Syria, også fra Syria, and then terror attacks from Judea and Samaria. og så terrorangrep i Judea og Samaria. Attacked on all fronts. Vi blir angrepet på alle fronter. I don't know how much of that was portrayed on the media in Norway, Jeg vet ikke hvor mye av dette som har kommet fram i media i Norge, but Iran has been orchestrating all of that. men det er Iran som står bak alt det her. Iran has been championing on Israel's destruction, calling for Israel's destruction. Iran har bare gitt alt for å ødelegge Israel. Israel is facing threats from several terror organizations, Israel står overfor en trussel fra flere terrororganisasjoner. such as Hezbollah, Hamas, Hezbollah, Hamas Iran's nuclear program. og Irans atomprogram. Last time I checked, when a country that calls for Israel's destruction and then develops nuclear weapon, Og sist gang jeg hørte om et land som ville utslette Israel og så utvikler atomvåpen, you can't be naive about this. så du kan ikke være naiv når det gjelder dette. Since the beginning of the year 2023, Og siden begynnelsen av dette året 2023, 19 civilians were murdered. i løpet av dette året har 19 sivile blitt drept. I think the latest one was an Italian tourist in Tel Aviv. Og det siste, det var en italiensk turist i Tel Aviv. 19 human beings, and we're only in April. 19 mennesker, og vi er bare kommet til april. Let it sink in and look at their faces for just one moment. La det synke inn, og bare se på ansiktene et øyeblikk. Only because we live in our ancestral homeland, they Bare- want to murder all of us. Bare fordi vi bor i våre forfedres hjemland, så vil de drepe oss alle. The epicenter of all of the conflict, as reported on the news and by the terror organizations, is Temple Mount. Episenteret for alle disse konfliktene som dere leser i nyhetene, det er på Tempelberget. They say that Israel is breaking into Al-Aqsa Mosque De sier at Israel bryter seg inn i and Al-Aqsa-moskeen
preventing Muslims from worshiping. og at de hindrer muslimer for å komme inn der. But little do they show you is these photos behind me. Men de viser ikke disse bildene som er bak meg. They store rocks inside the Al-Aqsa Mosque, De har raketter inni Al-Aqsa-moskeen, the third holiest site in Islam. den tredje helligste plassen i islam. They launch fireworks from the Al-Aqsa Mosque. Og de sender ut raketter fra Al-Aqsa-moskeen. They have no respect to their own mosque. De har ikke respekt for sin egen moské. But Israel, on the other hand, Men Israel på den andre siden fights to ensure freedom of worship for all. kjemper for at alle skal kunne tilbe på den måten de ønsker. Just this Ramadan, 250,000 Muslim worshippers were able to pray on Temple Mount. Bare denne ramadanen så var 50,000. 250,000, a quarter million. 250. Yeah. Ok, 250,000. Ok, Ja. 250 000 muslimer fikk lov å be på ramadan. It is because of Israel. Det er på grunn av Israel. But the mainstream media will not report this. Men det leser du ikke i vanlige medier. I want to talk a little bit about the mission of Prime Minister Netanyahu and how it has affected the geopolitics. Jeg vil snakke litt om oppdraget til statsminister Netanyahu og hvordan det har påvirket det geopolitiske. Norway is about to have elections, I hear, this year. Jeg hører at Norge skal ha valg i år. We had elections a few months ago and Prime Minister won in a landslide. Og vi hadde valg for noen måneder siden, og statsministeren vant med et brakvalg. And he said, praise God, yes. Yes, halleluja. Benjamin Netanyahu said that he's coming back for two reasons. Og Benjamin Netanyahu sier at han kommer tilbake av to årsaker. Perhaps biblical reasons. Kanskje bibelske årsaker. One is to stop Iran. Det ene det er å stoppe Iran. The second is to make more peace. Det andre det er å lage mer fredsavtaler. And this is really amazing. Og dette er jo bare fantastisk. Israel was able to achieve 4 peace agreements with Arab countries. Israel klarte å oppnå 4 fredsavtaler med arabiske land. The UAE, Bahrain, Morocco, and Sudan. Forente arabiske emirater, Bahrain, Marokko og Sudan. And we're still the obstacle to peace. Og vi er fortsatt de som hindrer freden. How many peace agreements did the Palestinian leadership achieve? Hvor mange fredsavtaler lagde palestinerne? You know, I had a debate on live television in Israel the other day with a Palestinian politician. Jeg var i debatt i Israel på live TV med en palestinsk debattdeltaker. He told me that Israel is apartheid and that we are the obstacle to peace. Og han sa at det er Israel som er en apartheidstat, og at det er vi som hindrer freden. He regretted the moment that he said that. Men jeg tror han angrer på at han sa det. Because I told him that there is apartheid. For jeg sa ja, In det Israel. er apartheid i Israel. It's against me. Men det er mot meg. Because I'm Israeli, I cannot enter Palestinian cities. Fordi at på grunn av at jeg er israelsk, så kan jeg ikke gå inn i de palestinske byene. If I enter a Palestinian city such as Ramallah or Nablus, hvis I jeg will be drar- lynched. Hvis jeg drar inn i Ramallah eller Nablus, så kommer de til å lynsje meg. If Palestinians enter Tel Aviv, Hvis palestinere kommer inn i Tel Aviv, nothing will happen to them, of course. det skjer selvfølgelig ingenting med de på grunn av det. About the obstacle to peace. Og det handler om hva som hindrer freden. This politician told me that Israel is expanding its settlement program and building homes in Judea and Samaria. Denne arabiske politikeren han sa hvordan Israel utvider bosetningene og hindrer fred i Judea og Samaria. And that it's an obstacle to peace. Det hindrer freden. I told him, perhaps terror attacks are the obstacle to peace. Og så sa jeg, nei, men det kan hende at det er terrorangrepene som hindrer freden. Perhaps the fact that the Palestinian Authority that pays for pays terrorists who murder Israelis is the obstacle to peace. Og kanskje det at disse PR-myndighetene betaler disse terroristene for å drepe jøder, at det hindrer freden. In their logic, building homes for people is an obstacle to peace, but carrying out terror attacks is not an obstacle to peace. I deres logikk så er det å bygge et hjem, det er noe som hindrer freden, men det å utføre et terrorangrep, det hindrer ikke freden. The Prime Minister Netanyahu had recently a very interesting meeting with Senator Lindsey Graham.
Og statsminister Netanyahu hadde nylig et veldig interessant møte med Lindsey Graham. And they discussed peace with Saudi Arabia. Og de diskuterte fred med Saudi-Arabia. And it's very interesting to see how this is going to happen. Og det veldig interessant å se hvordan dette utfolder seg. Because Israel is the only Jewish state in the world and in the Middle East, of course. For Israel den eneste jødiske staten i Midtøsten og verden. And Saudi Arabia is the most important country to Sunni Islam. Og Saudi-Arabia det viktigste landet for sunni-islam. So is peace with Saudi Arabia going to happen? Så kommer det til å bli fred med Saudi-Arabia. You have to understand that according to the situation in the Middle East, peace with Saudi Arabia would end the Israeli-Arab conflict. Fordi at dere må forstå at fred med Saudi-Arabia, det ville gjøre en slutt på den arabisk-israelske konflikten. And we have seen recent warming relations between Israel and Saudi Arabia. Og vi har sett at det blitt varmere relasjoner mellom Israel og Saudi-Arabia. When I flew to Dubai, I flew above Saudi Arabia. Når jeg fløy til Dubai, så kunne jeg fly over Saudi-Arabia. And there were meetings between Israeli journalists, Saudi journalists working together in economy. Og så var det møter mellom journalister som var både fra Israel og fra Saudi-Arabia, og de jobber sammen om økonomi. A decade ago, this would have been a dream. For 10 år siden så ville dette bare vært en drøm. And the question is, what brings Saudi Arabia closer to Israel? Og spørsmålet hva det som bringer Saudi-Arabia nærmere til Israel? That's something that perhaps liberals don't know, but Arabs know very well. Det noe som kanskje ikke de liberale vet, men som araberne vet. Because guess what? The Arabs know the truth about Israel. For gjett hva? Araberne vet sannheten om Israel. They know that Israel is not the problem, but that Israel is the solution. De vet at Israel ikke problemet, men Israel løsningen. Amen. Amen. We've seen that they know that the problem is the radical Islamic regime in Iran. De vet at problemet det islamske radikale regimet i Iran. Today, the Islamic Republic of Iran is the greatest threat to Israel's existence. Og i dag Iran største trusselen mot Israels eksistens. No wonder Prime Minister Netanyahu said that this is what his main focus is. Det ikke rart at Benjamin Netanyahu sa at dette hans hovedfokus. So the answer is in Iran. Så svaret ligger i Iran. Recently, the exiled crown prince of Iran, Reza Pahlavi, came to Israel. Og nylig så kom kronprinsen av Iran som i eksil, kom til Israel. If not the Islamic Revolution, he was supposed to be king today. Hvis ikke det var for den islamske revolusjonen, så ville han vært konge i dag. And I met with him, Og jeg hadde et møte med han, and he met with the prime minister twice. og så møtte han statsministeren 2 ganger. And it was very interesting to see how Israelis accepted him so warmly. Og det var veldig interessant å se hvordan israelerne tok imot ham så varmt. Many people don't know this, but Israelis and Iranians are friends, not enemies. Og mange vet ikke dette, men iranere og israelere, de venner og ikke fiender. The problem, however, is the Iranian regime. Men problemet det iranske regimet. The Iranian people see themselves as living in captivity. Det iranske folket ser på seg selv som at de lever i fangenskap. Under a cruel regime that tortures them only because they want freedom. Under et ondt regime så torturerer de bare fordi de vil ha frihet. So the Arab countries, they know that the real threat to their existence and the real problem is the Islamic regime in Iran. Så de arabiske landene, de vet at det store problemet og den virkelige trusselen mot dem, det Iran. So Saudi Arabia and all the other countries that we have in the Middle East, they know the truth better than the European Union, apparently. Så Saudi-Arabia og alle de andre arabiske landene, de vet sannheten mye bedre enn EU. A few years ago, the Israeli Mossad conducted a successful operation in Tehran. Nylig så gjorde Mossad en suksessfull operasjon i Teheran. And it retrieved nuclear files that proved that Iran conducted nuclear tests and continued its nuclear program. Og de fikk tak i sånne dokumenter som beviste at Iran utfører atomprøvesprengning og fortsetter utvikling av atomprogrammet sitt.
The Mossad exposed that Iran, while it was under the nuclear agreement with the EU and the United States, lied. Og Mossad viste at mens de fortsatt var under denne her atomavtalen med EU og med USA, så løy de. Israel never threatened Iran with annihilation. Israel har aldri truet Iran med utslettelse. But in Iran, listen carefully. Men i Iran, hør nøye etter, Children from young age are taught to chant death to Israel, death to America. men så inne i Iran så blir barn lært opp til å liksom messe død over Israel, død over Amerika. They call Israel the little Satan, America the big Satan. De kaller Israel for lille Satan og Amerika for store Satan. You guys are lucky, you're only the medium Satan. Dere heldige, dere bare medium Satan. But, you know, the problem is something that a lot of people are not understanding in Europe. Men problemet noe som mange folk i Europa ikke forstår. And is that when you deal with these radical ideologies like the Islamic Republic in Iran, Det når du har med disse radikale ideologiene å gjøre, som Iran, it's not just Israel's problem. så det ikke bare Israels problem. It's not just Saudi's problem. Det ikke bare saudiene sitt problem. It's Norway's problem as well. Det også Norges problem. Because you think that if they destroy Israel, they will stop there? Tror du virkelig at hvis de ødelegger Israel, så vil de være fornøyd med det? They will come for your borders as well. De kommer til deres grenser også. This radical Islamist ideology believes that they need to dominate the world. Disse radikale islamistene, de tror at de må dominere verden. People who live in these environment know exactly what I'm talking about. Og folk som lever i disse områdene, de vet akkurat hva jeg snakker om. They believe in the ideology that if you don't think like them, you don't deserve to live. Og de tror på den ideologien at hvis ikke du tenker likt som de, så fortjener du ikke å leve. And when Israel fights and defends itself, it also fights and defends Norway's future as well, believe it or not. Så når Israel kjemper og forsvarer seg selv, så forsvarer de også Norges fremtid. You know, you have to understand this ideology. They hate Israel so much that they placed several clocks in Tehran. Du må forstå det at de bare hater Israel så mye, at de har plassert flere klokker i Teheran, that say, when will Israel be destroyed? og som skal måle når blir Israel ødelagt. Recently, an Iranian politician said that Israel will no longer exist in 25 years. Og nylig så var det en iransk politiker som sa at Israel vil ikke lenger eksistere om 25 år. So we still have time. Så vi har fortsatt litt tid. I can make a few more visits to Oslo. Jeg kan komme til Oslo noen ganger. But you know, the funny thing is that some of these clocks that they placed stopped working. Men det som morsomt er at noen av disse klokkene de har satt opp, de har sluttet å virke. So I don't know if it's the Mossad or just an electrical problem. Så jeg vet ikke om det er Mossad, eller om det bare er et elektrisk problem. But I don't know, maybe they stopped counting now. Eller kanskje de har sluttet å telle. Because the clock is not working. For klokken virker ikke. You know, so we talked about the situation with Iran. We talked about the peace that Israel is making. Situasjonen med Iran. Vi har snakket om freden som Israel oppnår. But I want to really kind of talk about the Arab-Israeli conflict. Men så vil jeg snakke litt om den arabisk-israelske konflikten. Because for so long, the Arab leaders believed that Israel is hostile. For så lenge så har de arabiske lederne trodd at Israel er fiendtlig. For so long, they believed that Israel should not exist. Og de trodde så lenge at Israel skulle ikke eksistert. And that's why time and time again they launched attacks against the Jewish state. Og derfor har de igjen og igjen kommet med angrep mot den jødiske staten. But Israel actually has 20% of its population. They are Arab. Men Israel har faktisk 20% av sin populasjon, de er arabere. With the era of social media where more information and truth is coming out of Israel, Og med den arabiske sosiale medier så kommer mer sannhet ut av Israel. a lot of those Arabs, they were exposed to the truth about Israel. Mange av disse araberne, de blir eksponert for sannheten om Israel. Let me tell you a crazy story. Fortell en sprø historie. I told you that I make videos about Israel. Jeg har sagt at jeg lager videoer om Israel.
I made a video with an Arab Muslim Israeli Jeg har laget en video om en arabisk muslimsk israeler. several years ago, and I asked him about his life in Israel, how is he being treated. Ja, for noen år siden når jeg spurte han, hvordan er livet ditt i Israel, hvordan blir du behandlet? We talked about this and I posted it online. Og vi snakket om det, og så postet jeg det på nettet. Months later, I get a message from an Egyptian student. Og så noen måneder senere så fikk jeg en melding fra en egyptisk student. He was writing to me that he hated Israel so much that he planned to come to Israel and carry out an attack, stop Jews. Og han sa det at han hatet Israel så mye at han hadde planlagt å komme til Israel og utføre et angrep og bare knivstikke jøder. He just couldn't stand those two words, Israel and a Jew. Han klarte ikke de to ordene, Israel og jøde. But then he told me that he stumbled across this video with they interview a Jew and a Muslim. Men så kom han over denne videoen med intervjuet mellom en jøde og en muslim. And he told me that it sparked his interest to learn more about what this Israel is all about. Og dette gjorde at han fikk interesse for å lære mer om hva Israel egentlig handlet om. And he told me that he was taught his entire life that we are monsters. Og han sa han hadde blitt opplært hele livet sitt til at Israel var monster. But the more he learned, he saw that what he was taught from childhood is the opposite of the truth. Men jo mer han lærte, så han at det han var opplært til, det var motsatt av sannheten. And he wrote me that he is a friend of Israel. Og så skrev han til meg at han er en venn av Israel. And I get more and more messages like this. Og så får jeg mer og mer sånne meldinger. Palestinian people write me that they love Israel. Palestinere som skriver at de elsker Israel. People in Lebanon write that they love Israel. Folk i Libanon skriver at de elsker Israel. Someone wrote to me that he opens in his window and he sees Hezbollah flags, but his heart is with Israel. Og det en som fortalte meg at han åpnet vinduet sitt og så Hezbollah-flagg, mens hans hjerte er med Israel. Now Israel is working to expand its peace efforts. Og Israel jobber for å utvide fredsframstøtene. And we really want to make peace with Saudi Arabia. Og vi har virkelig lyst å få fred med Saudi-Arabia. And I very much believe that this would end the Israeli-Arab conflict. Og det tror jeg virkelig vil gjøre slutt på den israelsk-arabiske konflikten. Because they know, as I've said, that there is a war on radical Islam. For de vet at det er en kamp mot radikal islam. And they know very well that radical Islam is the real threat and not Israel. Og radikal islam er den virkelige trusselen, ikke Israel. And where are the Palestinians in this issue? Og hvor hen er palestinerne i dette her? First of all, Palestinians are 2% of the Arab world. Og for det første, palestinerne er 2% av den arabiske verden. But the amount of coverage that they're getting, it's as if they are the only Arabs out there. Men hvis du ser på hvor mye det er i media, så ser det ut som de er de eneste araberne der ute. And let me tell you something. Og la meg si det noe. When I see people burning my flag, Når jeg ser at folk brenner flagget mitt, those who burn my flag don't want peace with me. de som brenner flagget mitt, de vil ikke ha fred med meg. And if there is one thing that we learned from the Holocaust, Og er det en ting vi lærte fra holocaust, is that if people say that they want to destroy us, det er at hvis folk sier at de vil ødelegge oss, we believe them. vi tror på dem. Because today we can defend ourselves by ourselves, and we will do. For i dag så kan vi forsvare oss selv, og det vil vi gjøre. The Palestinian, you know, there is this very famous Palestinian slogan called Free Palestine. Og det er et veldig kjent palestinsk slagord som sier «Fritt Palestina». And I see many liberals, they love to chant this too and to promote this idea. Og jeg ser at det er mange liberale, de bruker dette også, og de liker å fremme denne ideen. And then they say from the river to the sea, Palestine will be free. Og så sier de, fra elven til sjøen, Palestina skal være fritt. Now the river, it's Jordan River. The sea is the Mediterranean Sea. That's where Israel is today. Og elven, det er jo Jordanelven, og havet, det er Middelhavet. Og det er jo det som er Israel i dag. Let me make it simple for you. Skal vi gjøre det enkelt for Free deg? Palestine equals end Israel. Og frie Palestina, det betyr å ødelegge Israel. This is what they want. Og det er det de vil. This is the radical ideology that they are promoting. Det er den radikale ideologien som de fremmer. Their leadership is paying terrorists who kill my people. Lederskapet betaler terrorister som dreper mitt folk. They teach children in school that Israel should not exist. De lærer barn på skolen at Israel skulle ikke eksistert. And that
they are under some sort of occupation. At de under en type okkupasjon. But the interesting thing is that there is actually occupation. Men det interessante er at det faktisk en okkupasjon. There is occupation of Palestinians occupying Jewish land, Israeli land actually. Det palestinere som okkuperer israelsk land faktisk. Nablus, Hebron, Nablus, Samaria. Hebron, Samaria. All these cities that are now predominantly occupied by Palestinians Alle disse byene som for det største parten dominert av palestinere. were cities where Jews had lived. Det byer der jøder har bodd. Bethlehem was a city with Jews and also later a lot of Christians. Betlehem var en by med jøder og også senere mange kristne. Today, their number is only shrinking and shrinking. Og i dag så bare minker og minker det antallet. The same incitement to hate Jews, to hate anyone that doesn't think like them. Og det samme oppfordring til å hate jøder, og til å hate alle som ikke tenker som deg. So you need to know the truth Så dere må vite sannheten, and then share it with others so that they will know as well. og så del det med andre, sånn at de også får vite det. Because take a look at this. For se på dette. Anyone who made peace with Israel, Alle som har gjort fred med Israel, you see here the photo of Sheikh Mohammed bin Zayed, MBZ, the crown prince of the UAE. så her ser du da bildet av kronprinsen av Forente Arabiske Emirater. After Israel made peace with the UAE, guess Etter what the at Palestinians Israel did? gjorde fred med dem. Se hva palestinerne gjorde. Burned his image. De brente bildet av denne kronprinsen. When the king of Bahrain made peace with Israel, Når they kongen burned av his image. Bahrain gjorde fred med Israel, så brente de bildet av han også. When Trump moved the embassy to Jerusalem, they burned his image. Og når Trump flyttet ambassaden til Jerusalem, så brente de bildet av han. I'm not a genius, but it sounds like they hate peace. If anyone who makes peace with Israel, they burn them. Jeg er ikke et geni, men det virker som at de hater fred, fordi at alle som lager fred med Israel, de brenner de. The Palestinian leadership does not want peace with Israel. Men det palestinske lederskapet vil ikke ha fred med Israel. And it all comes down to this war on radical Islam. Og det handler om denne krigen med radikal islam. Today I say this with a little bit fear in my hands and legs because it's too controversial to say that. Og jeg sier dette med litt frykt, jeg kjenner det i hendene og i beina, for det er litt kontroversielt. Think about this. What do the enemies of Israel have in common? Hva er det fiendene til Israel har felles? Radical Islam. Radikal islam. They all hold on to this crazy ideology that Israel should not exist and that Israel will one day be destroyed and they will build an Islamist state on top of Israel. De holder fast på denne her syke ideen om at en dag skal Israel opphøre å eksistere, så skal de bygge en islamsk stat oppå Israel. These are not my words. Read in the Hamas Charter, Det står i 1988. Hamas charter fra 1998. They openly say that. De sier dette åpenlyst. It's not my thoughts and thinking and opinion. Dette er ikke bare mine meninger eller tanker. They want a similar version to ISIS in Israel. De vil ha en lignende versjon av IS i Israel. And they're not happy that we don't like this idea. Og de er ikke glad for at vi ikke vil ha dette her. So they use all means to lie and to twist the truth. Så de bruker alle midler til å lyge og vri på sannheten. When I fought in the Israeli army, my mission was not to fight Palestinians or Arabs. Når jeg kjempet i den israelske hæren, så var ikke min misjon å kjempe mot muslimer eller arabere. My commander told me before entering the Gaza Strip, you are fighting only the terrorists. Min leder sa at før jeg gikk inn på Gazastripen, du kjemper kun mot terrorister. No human life should be targeted. Du skal ikke målrette deg mot noe menneskelig liv. No civilians. Ingen sivile. Leave them out of that. Hold de utenfor. What we saw is that these radical Islamists were using their own people as human shields. Men det vi så at disse radikale islamistene, de bruker sine egne folk som menneskelig skjold. Can you believe this? They were launching rockets from hospitals, from mosques, De sendte onto ut Israel. raketter fra sykehus og moskéer mot Israel. Because they knew that if Israel would target this place, For de visste at hvis Israel skulle angripe disse stedene, which makes it a military target if they launch rockets from there, for det blir jo et militært mål når de sender ut raketter derfra, there might be civilian casualties, så kunne sivile dø, and the mainstream media will report this. og så vil det stå i media. They do the same today on Temple Mount. Og det gjør de i dag på Tempelberget. They know that if they launch fireworks and throw rocks
from the Al-Aqsa Mosque on Israelis, Og de vet at hvis de holder på med fyrverkeri og kaster steiner fra Al-Aqsa-moskeen mot israelere, then police will enter the mosque to arrest them, og så kommer politiet inn i moskeen for å arrestere dem, and the mainstream media will report this. og så vil det stå i mainstream-media. And Israel will look very bad. Og så tar Israel seg dårlig ut. But you would be surprised. Most Arabs in the Middle East are not radical. Men de fleste arabere i Midtøsten, de er ikke radikale. I know many Arabs that they want peace. Jeg kjenner mange arabere som vil ha fred. They don't want this political problem. De vil ikke ha dette politiske problemet. Just like you and me, they want to have peaceful jobs, to take their kids to kindergarten, De vil, akkurat sånn som meg og deg, så vil de ha fredelige jobber, og de vil ta med barna i barnehagen. and to come back home safe and sound. Og så vil de komme hjem i fred og ro. And that's one of the reasons why they align with Israel. Og det er derfor de vil gå med Israel. Because they know that what the mainstream media is telling about Israel is not the truth. For de vet at det som står i vanlige medier, det er ikke sannheten. You know, and I have talked about it extensively, that Israeli intelligence actually helped foil radical Islamist attacks in Europe as well. Og Mossad, eller etterretningstjenesten har også hindret terrorangrep i Europa. And you know, I think Europeans can speak better than me about this problem that is growing and growing. Og jeg tror at europeere kan vet like masse som meg om dette problemet som stadig vokser. And there were also known stories about terror attacks foiled in Sweden, in Denmark, possibly Norway, I don't know. Og det var kjente historier om ting som har skjedd i Sverige og kanskje i Norge. But I want to talk about my last point, that is the biggest problem in the Middle East, and no one talks about it. Men jeg vil komme til mitt siste punkt, som er det største problemet i Midtøsten, og ingen snakker om det. And it is the rise of non-state actors. Av Non-state actors. non-state. Yes. Organizations that are not countries. Ja, ok. Ja, det handler om ikke-statlige aktører. We see more organizations like this, like Hamas, like Islamic Jihad, like Hezbollah. Vi ser flere sånne organisasjoner som Hamas og islamsk jihad og Hezbollah. What do they want? Hva er det de vil? Everything. Alt vil de ha. Of course, they persecute Christians. Selvfølgelig så forfølger de kristne. Of course, the Jews. Og selvfølgelig jødene. Of course, Muslims who don't think like them. Og selvfølgelig muslimer som ikke tenker likt som de. Who operates them? Men hvem er det som styrer de? Who pulls the strings? Hvem er det som drar i strengene, trådene? Iran. Iran. That is why the Prime Minister of Israel made it his focus. Det er derfor statsministeren har gjort det til sitt fokusområde. Iran is pushing behind the scenes all for the destruction of Israel. Men Iran, de kjemper bak scenen for å ødelegge Israel. And that is why in recent weeks, my friends ran to bomb shelters from rocket attacks. Og derfor så måtte mine venner de siste ukene løpe i bomberommene på grunn av rakettangrep. Iran was behind of many terror attacks that we saw. Og Iran var bak alle disse terrorangrepene som vi så. And if you look at, you know, so we have these terror organizations rising. Så vi har disse her terrororganisasjonene som vokser eller kommer opp. We have them in Lebanon, Syria, Libanon, Syria, Yemen, Yemen, Iraq, Irak, Gaza. Gaza. You think that they care about the people that live there? Tror du virkelig at de bryr seg om folk som bor der? In Gaza, people live in poverty. I Gaza så bor folk i fattigdom. Israel sends humanitarian aid into the Gaza Strip daily. Israel sender daglig humanitær hjelp inn på Gazastripen. Tons of humanitarian aid. Tonnevis av humanitær hjelp. I'm sorry, but I didn't see this reported on the mainstream media in Norway. Jeg er lei for det, men jeg har ikke sett så mye om det i media i Norge. Did you know that a terror tunnel that Hamas builds costs around $3 million? Vet du at en sånn terrortunnel som Hamas bygger koster rundt $3 millioner? This money that could have been invested in the people of Gaza is instead going to terror. Og disse pengene som kunne vært investert i folk i Gaza, det går i stedet for til terror. I heard that recently anti-Israel activists in Norway are planning to send out a ship from Stavanger to Gaza. Jeg hørte nylig om at noen
Anti-israelske aktivister de planlegger å sende et skip fra Norge til Gaza to challenge Israel's blockade on the Gaza Strip. for å utfordre Israels blokade på Gazastripen. I wonder why they don't say anything about Egypt that also shares the border with Gaza. Jeg lurer på hvorfor de ikke sier noe om Egypt, som også har felles grense med Gaza. When you see both Israel and Egypt building walls, surrounding Gaza with walls, Når du ser at både Israel og Egypt bygger murer og omgir Gaza med murer, shutting down crossings, og hindrer grenseoverganger, you need to ask only one question. så trenger du bare å stille deg ett spørsmål. Why? Why are they doing this? Hvorfor gjør de det? Maybe because of Hamas. Kanskje på grunn av Hamas. This is hypocrisy. Dette er hykleri. Look at what's happening in Syria. Se på hva som skjer i Syria. People live in poverty there, Folk lever i fattigdom der, while the Iranian regime is thriving there, basing themselves militarily there. og samtidig ser vi at Iran trives der, og de baserer sine militære der. We have seen more and more Israeli Air Force attacks on Iranian targets in Syria, according to foreign reports. Og vi har sett flere og flere angrep fra Israel mot iranske stasjoner i Syria, ifølge rapporter. There are things happening right now in the Middle East. Det skjer ting akkurat nå i Midtøsten. Same thing in Iraq. Det er det samme i Irak. Iran is there, it means that poverty is there. Hvis Iran er der, så er fattigdom der. In Lebanon, Libanon. Hezbollah there is poverty there. Når Hezbollah er der, så er det fattigdom der. Same in Yemen. Det samme i Yemen. The Houthis are there, Houthiene er der, there is poverty there. og det er fattigdom der. Wherever there is terror Der det er terror and radical Islam, og radikal islam, there is poverty der er fattigdommen and suffering of people. og lidelsen i folket. And wherever there is the fingerprint of Iranian terrorism, Og der du har fingeravtrykket til iransk terror, there is failure. så går det dårlig. But in Israel, however, Men i Israel, no wonder why they hate Israel so much. du trenger ikke lure på hvorfor de hater Israel så mye. Because in Israel, Arabs, Jews, Christians, anyone, For i Israel så både arabere, jøder, kristne, hvem som helst. people are free. Folk er fri. Arabs, Muslims can vote and get elected. Arabere og muslimer kan stemme og bli valgt. We can have Arab policemen, Arab soldiers. Vi kan ha arabiske politi, og vi kan ha arabiske soldater. When I was in the army, I was fighting together with Arabs. Når jeg var i hæren, så kjempet jeg sammen med arabere. And you know, I asked one of my friends, my Arab friend who was a Bedouin soldier, Og jeg spurte en av vennene mine som var en beduinsoldat. I asked him, how does it feel for you, being a Muslim, to fight a radical Islamist terror organization? Muslims also? Hvordan føles det for deg som muslim å slåss mot radikale terrororganisasjoner, muslimer også? And he told me this: Så sa han dette. they are not my brothers and sisters. De er ikke mine brødre og søstre. I don't care about their religion. I don't care who they are. They are calling for my annihilation. They are my enemy. Jeg bryr ikke meg om deres religion. De vil ha meg utslettet, så de er min fiende. Arabs prefer to live in Israel. There was a Arabere poll on that. foretrekker å bo i Israel. I think that there was a large percentage of them. I don't remember the exact percentage, but Jeg there was a husker ikke large akkurat percentage. prosentandelen, men det var ganske høy prosent. There was a percentage of them that said that they are happy to be in Israel. Og de sier at de er glad for å bo i Israel. Israel is a beacon of freedom, liberalism, Israel er en fakkel for frihet pluralism, og mangfoldighet, and they love it. og de elsker det. Israel stands for human rights, social justice, equality, freedom. Israel står for menneskerettigheter, sosial rettferdighet, likhet. And I want to conclude and say that in these times that we live in, Og jeg har lyst til å bare avslutte med å si at i de tidene som vi lever i, with rising anti-Semitism, hvor vi ser mye antisemittisme, with the rise in misinformation and lies spread about og Israel, vi ser løgninformasjon som blir spredt om Israel, we need you guys more than ever. så trenger vi dere mer enn noensinne. We need you guys to pray for Israel. Vi trenger at dere ber for Israel. When you pray for Israel, maybe you don't
see the results, Og når dere ber for Israel, kanskje dere ikke ser but let resultatene. me tell you something. Men la meg si det noe. We see the results. Vi ser resultatene. We feel the results. Vi føler resultatene. When I just want to say real quick because I want to encourage you. I feel like maybe someone needs to be encouraged to pray for Israel. Jeg vil bare si, jeg føler at noen trenger å bli oppmuntret kanskje til å be for Israel. When I was inside of the Gaza Strip fighting the terror group Hamas, Når jeg var inne på Gazastripen og slåss mot terrorgruppen Hamas, I knew that people were praying for me. så visste jeg at mennesker ba for meg. And you know, when you cross this border security fence into the Gaza Strip, there is a thought crossing your mind. Og du vet, når du går over denne grenseovergangen fra Israel og inn på Gazastripen, så er det en tanke som går gjennom hodet. In every human being, it's a natural thought that maybe I will be dead. Og det er en naturlig tanke. Du tenker at kanskje kommer jeg til å dø. I knew that people were praying for me. Jeg visste at folk ba for meg. I have people that I know, soldiers that died Og det in er battle. folk, soldater som jeg kjente, som døde. And as I've said, I was in the armored corps, in the tanks. Og som jeg har sagt, så var jo jeg en av de som styrte tanksene. My job was to load the ammunition. I was the ammunition loader and in charge of communication. Og jeg var den som hadde ansvaret for å laste opp ammunisjon på tanksen og styre med kommunikasjon. And in the tanks, you always have to have someone with their head out to watch the surroundings of the tank. Og når du er i tanksen, så må du alltid ha noen som stikker hodet ut for å følge med på omgivelsene for tanksen. So it was my turn to be with my head out, Så var det min tur å stikke hodet ut, to watch that no one is climbing on a tank for å se til at ingen klatret på tanksen with a grenade to med en throw granat, inside. for å kaste inn. My head is out. Når hodet var ute. Few moments later, I hear this phew, near my ear. Og så etter en liten stund så hører jeg bare tjo, rett ved øret. I felt like the wind in my ear. Og jeg kjente bare vinden inn i øret. We knew that there were snipers in the Gaza Strip. Vi visste at det var snikskyttere på Gazastripen. I know soldiers that fell in battle because they were shot by snipers. Og jeg vet om soldater som falt i slag fordi de ble skutt av snikskyttere. The tank commander immediately pulled me inside the tank Og lederen av tanksen, han bare dro meg inn igjen i tanksen. and reported in the communication that we just had this incident. Og så rapporterte han at vi hadde nettopp hatt denne her hendelsen. But I'm here today. Men jeg er her i dag. And I believe that it's because of your prayers. Og jeg tror at det er på grunn av deres bønner. So please never stop praying for Israel. Så vær så snill, aldri slutt å be for But in Israel. times like this, Men i slike tider, where we see this rise of hate and more proactive enemies, når vi ser stadig mer hat og mer aktive fiender, let's say goodbye to shyness, lack of confidence, så la oss bare si farvel til det å være sjenert og mangel på selvtillit, and take action. og gjør noe. You don't need to be a walking Wikipedia. You don't need to know everything. Du trenger ikke være sånn vandrende Wikipedia, du trenger ikke vite alt. But sometimes God doesn't want us to know everything. Og noen ganger vil ikke Gud at vi skal vite alt. He just wants us to be faithful and do the first step. Han vil bare at du skal være trofast og ta det første steget. So I want to encourage you Så jeg vil oppmuntre dere and also thank you for your continuous support for Israel. og takke for deres fortsatte støtte til Israel. We feel it here in Israel, Vi kjenner det her i Israel, and we see you guys not just as friends of Israel, but we are one family. og vi ser på dere ikke bare som venner av Israel, men vi Så- er en familie. So thank you very much for listening and for your support for Israel. Så tusen takk for at dere hører, og takk for at dere støtter Israel. Yeah. Thank you so much. Thanks. God bless you.